Hingað kominn Hans Tore Bjarkås, hann útvarpsstjóri hjá NRK sem stóra norska ríkisútvarpið og ríkissjónvarpið, systurfélag ríkisútvarpsins í Noregi. Velkommen til Silfur Egils, Hans Tore. Takk for det. Jeg skal begynne med å spørre deg, hvorfor egentlig har vi behov for allmennkringkasting? Vi har behov for allmennkringkasting for å ivareta nasjonalt språk og kultur. Det med å sikre det mangfoldet som gjør, og den bredden i programtilbudet som gjør at nasjonen får et ordentlig godt innhold på nasjonalt språk. Men vi har også større, fordi det skattborgerne som betaler det hele, og vi har også et riktig stort ansvar overfor borgerne. Ja, altså det et stort ansvar. Det å være, altså allmennkringkasting et definert som et gode over hele Europa. Og i europeisk lovgivning så det tatt inn som en viktig sikring av mangfold, demokrati, ytringsfrihet. Fordi at alternativet at det bare skal være kommersielle tilbud som utviklet på kommersielle premisser. Det må balanseres med offentlig finansiert programvirksomhet som sikrer et bedre mangfold enn bare det kommersielle sektoren kan sikre. Men det blir vel alltid omstridt hvordan man skal betale for det hele, og man har forskjellige metoder ved å gjøre det, måske kan du forklare det? Ja, altså det store skillet går jo mellom de som lisensfinansiert, altså finansiert gjennom en avgift i hovedsak på apparat eller på hushold, og så å være en del av statsfinansene, altså finansiert over statsbudsjettet eller en eller annen type skatt. Det der den store debatten går i Europa. I Norden så har vi i hovedsak da lisensfinansiering knyttet til det å ha en TV-mottaker i en husholdning. Mens jeg har oppfattet det sånn at nå i Island her så blir det en skatt. Årsaken til at vi i Norden, alle mine kolleger og jeg og selskapene våre, ønsker en fortsatt lisensfinansiering at vi mener at det sikrer uavhengigheten, armlengdes avstand mellom allmennkringkasteren og politikken best. Og det noe du tror veldig viktig, at politikerne holder seg fra. Ja, så det som tilfellet jo at hvis du kommer på statsbudsjettet, så blir de langsiktige kultur- og språkhensyn som begrunnelse for allmennkringkasteren, blir satt opp mot de dagsaktuelle prioriteringsbehovene. Og de langsiktige prioriteringene nødt til å tape mot de kortsiktige. Det skole, det eldreomsorg, det alle de gode formål som en langsiktig kulturpolitikk nødt til å tape mot i prioriteringskampen. Og derfor det så viktig å holde armlengdes avstand, sånn at du har en sikkerhet, en langsiktighet, konjunkturuavhengig langsiktighet i en lisensfinansiering. Men vår situasjon i Island, den litt vanskelig. Vi har hatt budgetnedskärning 3 ganger, tror jeg, og i det hele på 25%. Så har vi også hvert individ på Island betaler avgifter, men nå har staten frataget oss en del av disse avgifter og benyttet den til andre formål. Ja, altså det viser jo egentlig det vi har som et prinsipielt poeng når vi heller vil ha lisensfinansiering enn at pengene skal innom statsbudsjettet. Det jo at det stor fare for at du enten vil tape i prioriteringskampen, eller at politikerne vil bruke pengene til andre formål. Og det jo akkurat det som hovedkjernen i argumentet vårt for lisensfinansiering. Det en avgift som ligger på siden av statsbudsjettet, som sikrer direkte sammenheng mellom det borgerne betaler, og det tilbudet de får på allmennkringkasteren sine kanaler. Ja, men så må man også forminske servicen, og da blir man mer populær, så det sånn litt en sirkel som det svært å bry seg ut av. Ja, altså det svært å bry seg om, men i de nordiske landene, i alle de nordiske landene, så det relativt bred aksept for lisensen. I Norden så støtter de fleste borgerne lisensfinansiering, og at det skal være et allmennkringkastingstilbud, et ikke-kommersielt tilbud, som skal nå ut til alle, og som sikrer programområder som ikke blir sikret i kommersiell sektor.
Det gjelder barn, det gjelder regioner, det gjelder på en måte kvalitets, dramaproduksjon, dokumentar, samfunn. Altså mange av de programområdene som, hvis du tenker bare kommersielt, har de ikke tilstrekkelig sikring. Og den bredden sikrer allmennkringkaster. Så du tror ikke at den er riktig troet? Nei, altså, det er bred støtte for offentlig finansiert kringkasting i Norden. Men samtidig er det diskusjon om riktig finansieringsmåte. Og den diskusjonen har vært i Norge, og den har vært i Sverige, og den har vært i Danmark, og den er i Finland. Ja. Så vi som jobber innenfor allmennkringkasting, vi jobber nå for å overbevise de nordiske politikerne om at det er en dårlig idé å skifte fra lisensfinansiering til skattefinansiering. Ja. Av de grunnene som vi har vært inne på. Også de nordiske land har jo press mot sine statsfinanser. Altså det er mange oppgaver som skal løses. Og hvis du da har en brukerfinansieringsordning som lisensen er, med relativt bred aksept, så vil det være dårlig politikk etter min oppfatning å løfte det inn på statsbudsjettet. For da vil du ha enda mer trykk mot statsfinansene. Men så må vi også se mot fremtiden, fordi mediene, de fleste kommer inn på internettet, og man har visse begrensninger for eksempel NRK og også for ROV på internettet, hva vi kan gjøre på internettet. Altså i Norge så har vi hatt altså i vedtektene våre som styrer vår virksomhet, så har vi en beskrivelse om at vi skal i prinsippet ha like gode tjenester på nettet som på TV og radio. Og vi skal også utvikle nye tjenester. Det er en plikt vi har. Dette er blitt problematisert nå av de private mediehusene, som mener at allmennkringkasteren og NRKs virksomhet må avgrenses. Fordi ellers så vil ikke de kunne utvikle forretningsmodeller for nettet som sikrer dem i fremtiden. Og den diskusjonen pågår i Norge, og den kommer for fullt. Ja, men så lukker man på en måte fremtiden for disse mediene. Altså, det er jo det som er poenget. Altså, den argumentasjonen som går ut på å begrenses sterkt og lukke de allmennkringkasterne ute fra nettet, betyr etter min oppfatning at de stenger av fremtiden for allmennkringkasting. Og derfor argumenterer vi veldig sterkt imot den innretningen. Men Island er litt spesielt fordi vi har reklamer her på TV, på ROV, og det er sånn litt problematisk, fordi da blander vi oss inn i markedet. Ja, men husk på det at altså hvis du ser Europa under ett, så er blandet finansiering helt akseptert. Ja. Altså bortsett fra i Norden og BBC, så har de aller fleste allmennkringkasterne i Europa har finansiering som ROV har. Så det er i og for seg ikke noe problem. Det som er viktig er at det er orden i papirene. At man skiller mellom den kommersielle aktiviteten og den offentlig finansierte. Sånn at det skjer i ryddige former. Da er det helt legitimt. Det som er viktig i europeisk lovgivning er også å si at der har de en dual model. Altså i Europa sier de at allmennkringkasting er et gode som samfunnene skal ha. Og de sier også videre at det skal sikres tilstrekkelig finansiering. Så europeisk lovgivning er på den ene siden konkurranseregulerende, men samtidig kulturpolitisk så er de sterkt i favør av en sterk allmennkringkaster med tilstrekkelig finansiering. Og det kan jo være viktig å ha med seg i den islandske debatten. Ja. Men så må vi stille krav til oss selv. Vi må stille krav til oss selv hele tiden. Vi må sørge for at vi bruker pengene våre effektivt, at vi er foroverlent, at folk ser at de får tilbake for de pengene de bruker på allmennkringkasting, i form av et rikere liv, bedre informasjon, bedre program, høyere kvalitet. Det er de kravene som vi må leve opp til, og for at vi skal kunne kreve offentlig finansiering. Hans Tore, mange takk. Takk for det.